Jo takk, Anders. Og med tanke på hvor mye filmer jeg anmelder da, så hadde jeg lyst til å vise dere hvor dere kan se alle disse filmene. Følg med meg. Jeg tok meg en tur til Oslos nyeste kinosenter, som ligger på Storo, og ingen kjentor er helt fullkommen uten en rask tur til kiosken. Jeg er veldig nysgjerrig. Når var det Odeon kino åpnet her i Oslo? Vi åpnet 22. mars 2018, og har snart vært oppe i 6 måneder. Når var det Odeon først ble grunnlagt? Det ble grunnlagt i 1930 av en som heter Oscar Deutsch, som også da har noe med navnet vi har på barn her, som heter Oscars bar. Og jeg snakker om det, så man kan gjøre mer enn å sitte og se på filmer her på Odeon. Blant annet, kan du fortelle litt om det? Ja, altså vi har fokusert veldig på helhetsopplevelsen. Det skal være flott å komme inn, som dere ser alle disse lampene her, som vi er veldig, veldig, veldig stolte av. Vi står nå i Oscars bar, som er en kafé og bar, og har da muligheten til å servere alkohol i alle salene oppe i første etasjen her. 7 saler. Hvor mange saler er dere har her på kinoen? Vi har 14 saler, IMAX som den største, med 467 seter, og så har vi da 13 andre saler som har da Dolby Atmos i alle salene. Laserprojektorer også, så klart. Odeon kino på Storo er den eneste kinoen i hele Norge som har IMAX sal, så det måtte jeg ta turen for å se. Ja, da er jeg den største kinosalen her på Odeon, og nå skal jeg høre litt om hva som er så spesielt med denne kinosalen. Det er Norges største sal, det er Norges største lerret, det er 15 x 25 meter, 375 kvadratmeter, og 80% større enn Colosseum sitt lerret. Så vi er stolte av det vi har her. Vi har 360 seter og immersive sound, som betyr 3D-lyd, hvis man skal forklare det enkelt. Er det mulig for rullestolbrukere å sitte i denne kinosalen? Det er det så absolutt. Her vi sitter nå, så er det 2 av setene som kan brukes til det. Også de 2 setene som er der, i tillegg til at vi også har muligheten til å ha rullestoler her. Så jeg vil si at denne salen har kanskje Norges beste plasser for de som har rullestoler. Og hvis du betaler litt ekstra, så kan du sette deg i luksusstolene der du får varmt opp seter, og du kan til og med lene deg bakover under kinoforestillingen.